Høstjakta til Autostrada i full gang, og Grunde, fortell litt hvor vi nå. Nå vi på Dyrsgrunn. Fantastisk plass. Fantastiske biler og fantastiske kollegaer er klare til å selge. Allerede så har vi vel solgt fire? Ja, fire biler. Salget i gang, og vi har med oss Jaguar I-Pace som den store stjerna. Og så har vi litt andre Jaguar og Land Rover. Vi har Alfa Romeo, vi har Fiat, vi har Subaru. Og så har vi et fantastisk tilbud på Land Rover Discovery varebil. Alle er velkommen, og vi har noen fantastiske tilbud. Så her er det bare å komme og handle. Vi har solgt fire. Nei, Kulbeck solgte en til. Nå har vi solgt fem. Ja, nå må jeg bort og selge en til.